Ja, kvinnelig omskjæring en type ekstrem diskriminering mot kvinner og jenter, kan du si. Man fjerner deler eller hele av ytre kjønnsorganer, uten at det noe medisinsk grunn til det. Når man snakker om kvinnelig omskjæring, så det alt fra mildeste form, kan man si, som type 1. Da har man fjernet ytterste delen av klitoris, det som kalles klitorishode. På verdensbasis så det over 200 millioner kvinner, tror man, og jenter, som har vært utsatt for å bli kuttet. Så har man den grad 2, eller type 2, da har man fjernet også hele eller deler av klitoris, og så tar man bort de minste kjønnsleppene, de innerste kjønnsleppene. Jenter omskjæres i en alder fra spedbarn opp til kanskje 15 år. De fleste rundt kanskje sånn 6-7 års alder. Og samme type 3, da åpningen til skjeden for snevra. Da det sånn at de som har type 3, de har mye mer plager. Og så det noe som definert som type 4, prikking, brenning, bruk av sånn irriterende urter og så videre i ytre kjønnsorganer. Og det nesten alle kvinner forteller om som har omskåret, at her mange har smerte ved samleie. Kvinner blir utsatt for dette fordi det en rangering mellom kjønn. Og man ønsker kontroll over deres seksualitet. Og mange sliter med depresjon og angst, og også kan man ha en slags posttraumatisk stressreaksjon fra den gangen overgrepet skjedde. Det ingen positive effekter av det.